si deg noe viktig angående babyen din. Vi tror hun et romvesen fra verdensrommet! Hun ikke noe romvesen, men hun av en annen verden, nydelig. Åh, ikke bry deg om henne. Hun skal være med på en såpeopera på TV. Tilkaller Dr. Quest. Hun har øvd på rollen sin i dagesvis. Dr. Patel sa jeg kunne komme og se hvordan et sykehus fungerer. Fra innsiden. Og hun ga meg litt trening, så jeg kan observere alle de kule tingene som foregår. Jeg fikk til og med et ID-kort. Jeg tror det hjelper at Dr. Patel en fan av showet. Jeg skal leve som karakteren. Spise, sove og puste karakteren. Jeg skal bli den karakteren! Kanskje du kan bli den utenfor? Besøkstiden over. Pasienten trenger ro. Legens ordre. Beklager jeg ikke kan henge, men jeg må ta til meg mer sykehusatmosfære. Se senere. Ok, Olivia. Hva gjør vi? Først sjekker jeg inn på tech-avdelingen. Yes! Så offisielt. Elsker det! Ikke vær redd, kompis. En kjapp hjerte-, lunge- og hodetransplantasjon, og du blir god som ny. Fikset akuttdiagnoser, reddet pasientens liv, check. Hjerte, lunge, hode? Jeg kom bare inn med en forstuet ankel, jo. Jeg tror du burde få en ny vurdering. Check. Jeg blir og sørger for at hun jobber riktig og trygt. Ta-da! Godt forsøk, men den på feil ende. Lagde trendy babyhodeplagg. Check. Vi har en unormal hjerterytme! Få en hjertemonitor inn hit nå! Reddet enda et liv. Check. Du, blodtrykket ditt veldig lavt. Og vi må snakke om dieten din. Du nødt til å legge på deg litt. Disse røde blodlegemene farlig aktive. Unnskyld meg. Vet noen hva som skjedde med jordbærjusen min, eller? Check. Vi ble akkurat ferdig med kontrollen vår. Vi sene? Gikk vi glipp av noe? Niks. Perfekt timing. Jeg kan ikke tro episoden min endelig på lufta! Tilbake til Tilkaller Dr. Quest. Nå det snart meg! Jeg har bare én sjanse til å redde pasienten. Alt klart til operasjonen? Pass deg litt, Andrea, så vi får se. Her det! Skalpell. Ja, perfekt! Er det det hele? Jeg var fullstendig i rollen. Jeg ble virkelig karakteren. Du fortjener en stor applaus. Ikke sant, jenter? Jo, jo. Absolutt stor applaus. Veldig bra, Andrea. Godt jobba. Og neste uke har jeg en audition til en sokkereklame. Hvilken fot den beste? Høyre eller venstre? Hva syns dere, hæ?